pianist de juiste met de Shangri-La. Jævlig bra. For at det neste som vi skal ur framføre her, det gjør vi akkurat her I dag, på billettfri dag. Det handler om at det mye finere å planke sammen enn å snike alene. Noe av det jeg likte veldig godt med planka fra dag 1, det det at I stedet for å vente på en politisk kamp om avgiftsfri kollektivtransport, som man kan vinne eller man kan tappe, så vinner vi hver gang vi går på bussen. Hver gang vi går på T-banen. Hver gang vi går på trikken. For hver gang så nekter vi å være kunder, og vi reiser som reisende, og hver gang så tar vi tilbake et offentlig rom som de forsøker å kommersialisere. Get on the bus, we're winning!